Hei og velkommen til Jarle TV. I dag så har vi pyntet til bursdag. Vi har presanger og vi har ballonger. Jeg elsker bursdag. Det så koselig. Kanskje du hadde bursdag i går, eller kanskje du hadde bursdag i morgen, eller en annen gang. Så derfor så har vi bursdag. En annen ting som jeg liker, det å trylle. Det så gøy. Og jeg har øvd lenge, for nå skal jeg trylle fram en kanin! Kvakk, kvakk, kykeliky. Nå skal kaninen ut og fly! Skal vi se. Hæ? Nei, bleie. Jeg skal trylle fram en kanin. Ok. Kvakk, kvakk, kykeliky. Nå skal kaninen ut og fly! Yes! Woohoo! Var ikke det gøy, Nisse? Wow! En ekte kanin! Hei, Arthur! Så koselig! Hei, Jarle! Dette min beste kamerat, Arthur. Hei! Du, skulle ønske jeg også kunne trylle? Det ikke så vanskelig. Du må bare øve litt. Men vet du hva? Jeg har en overraskelse til deg. Ja. Se her. Oi! En pakke sang til meg! Ja, se her. Oppi her. Se her. Her har jeg en vanlig blyant. Og så stapper jeg det inn der, sånn som det her. Wow! Ser du det? Og en, to og... Helt usynlig. Og vet du hva? Sånn er det med Gud også. Gud, han usynlig. Men han bor i himmelen, han bor i hjertet vårt. Sjekk det her da! Jeg usynlig! Ja. Du kan ikke se meg! Men jeg her likevel! Ja, ikke sant? Sånn er det med Gud også. Jeg usynlig! Her jeg! Men vet du hva? Jeg vet om en som veldig synlig, og det lite lur. Og nå skal vi se hvordan det gikk når jeg ga han en gave. Det lurt å ta imot hjelp. Tenk det, lite lur, han hadde ikke lyst på hjelp. Selv om jeg spurte mange ganger, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Men her er det godteri, og godteri og bursdag hører sammen. Jeg setter det her, så gjestene skal få det i huet. Spread it, spread it, please.
kan hjelpe en som litt deppa. Vi kan hjelpe en som litt trist. Vi kan hjelpe en som henger med løppa. Vi kan hjelpe en som flyr i flint. For husk, vi har fått en glede. Og gleden til for å dele den med flere. Vi kan hjelpe en som ingen ser. Vi kan hjelpe en med vondt i benet. Vi kan hjelpe en når andre ler. For husk, vi har fått en glede. Og gleden til for å dele den med flere. Var ikke det litt gøy? Sånn skjer når vi har bursdag. Veldig fint at dere kom. Nå har jeg lyst til å fortelle en spennende historie fra Bibelen. Men nå skal jeg først trylle litt. Dere må stå helt stille. Er dere klar? Ja, så bra. Og vet dere hva? I Bibelen så står det om at Jesus var på vei inn til en by som heter Jeriko. Og da var det en blind mann som satte veien der. Og Peter, kan ikke du hjelpe meg? Ta og sett deg på stolen der. Skal vi se her. Sånn. Og så tror jeg at de blinde hadde sånn som det her rundt øynene, så de ikke kunne se. Og så står det i Bibelen at han hørte at Jesus var på vei inn til byen. Så han begynte å rope, Jesus, du Davids sønn, se i nåde til meg! De som var her, de begynte å hysje på han, kan gjøre sånn. Shhh! Men vet du hva? Den blinde, han ropte bare enda høyere. Jesus, du Davids sønn, se i nåde til meg! Ropte han. Og så kom Jesus, og han kom bort, og så rekker han ut hånda, og så sier han, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Jesus, han så at mannen var blind, men allikevel, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Og den blinde, han sa, å, jeg vil ha syn igjen! Og Jesus sa, du skal få syn igjen. Da kan vi ta den av. Sånn. For et fantastisk under. Tenk at Jesus, han kan gjøre folk som er blinde, kan han gjøre helt friske igjen. Men vet du hva? Jesus, han gjorde dette underet. Men vi kan også lære noe av det i dag. Skal vi se. Jeg har noen tegninger her. Zakarias, kom hit. Kan du hjelpe meg? Så kan du stå der. Så kan du holde den på magen din sånn.
Så hvis vi er glad, hvis vi er fornøyd, så kommer Jesus. Hva vil du jeg skal gjøre for deg? Han ønsker å høre på deg. Så fortell han det, hvor glad du er. Isabel, kan du komme? Så her er det en som tenker. Og drømmer kanskje. Jo, jeg har lyst til å bli politimann, eller jeg har lyst til å bli en brandmann, eller sykepleier. Jesus, rekker ut hånda. Hva vil du jeg skal gjøre for deg? Jo, fortell han hva du drømmer om, hva du har lyst til. Og så, Isabel, kan du komme hit? Du også heter Isabel. Kan du stå der? Se, han der. Han er lei seg. Jesus, han kan se at vi er lei oss. Men han rekker ut hånda og sier, hva vil du jeg skal gjøre for deg? Jo, Jesus, jeg er lei meg i dag. Han har lyst til å hjelpe. Han har lyst til å hjelpe deg. Og så kan Selina komme. Vet du hva? Han der, han er sinnet. Han er skikkelig sinnet. Kanskje du kan være sinnet av og til. Hæ? Men Jesus, han ser når vi er sinnet. Men likevel, han kommer. Hva vil du jeg skal gjøre for deg? Jo, fortell han det. I dag er jeg sinnet! Kan du være sinnet? Ja, kanskje det. Men Jesus vil hjelpe deg. Han vil høre på meg og deg. Tusen takk. Da kan dere gå tilbake igjen. Så da kan vi be til Jesus. Takk, Jesus, for at du alltid passer på oss. Og takk for at vi kan få lov til å fortelle deg hvordan vi har det og hva vi ønsker. Takk for at du er en god Gud. Amen. Nå skal vi se hoppe av glede. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jeg kan hoppe av glede med mange til stede for å vise at jeg er glad. Og jeg kan nynne til og med synge en sang som gjør meg glad. For jeg vet at jeg har en god og kjærlig far. Hei, jeg vet at Jesus bor. Jesus bor inni meg. Jesus bor inni meg, hei. Jeg vet at han er stor, og han er glad i meg. Jeg kan hoppe av glede med mange tider at jeg er glad. Og jeg kan nynne til og med synge en sang som gjør meg glad. For jeg vet at jeg har en god og kjærlig far. Jesus, jeg takker deg med mine ord. Jeg hopper og danser. Gud, du er stor. Ja, Jesus, jeg er glad. Jeg er takknemlig for din kjærlighet. Ja, jeg vet. Jesus, jeg takker deg med mine ord. Jeg hopper og danser. Gud, du er stor. Ja, Jesus, jeg er glad. Jeg er takknemlig for din kjærlighet. Ja, jeg vet. Jeg kan hoppe av glede med mange til stede for å vise at jeg er glad. Og jeg kan nynne til og med synge sang som gjør meg glad. For jeg vet at jeg har en god og kjærlig far.
Der kommer Karina. Det er kona mi. Her kommer jeg med kake. Ah, så bra. Og her sitter jeg med boka di, Martine og Pøbeltruls. Den har du laget. Men du, da passer det jo bra at jeg forteller dere historien om Lappemikkel. En smal sti snor seg mellom et lite skogsholt med rognebærtrær og en stor kornåker på den andre siden. Det er akkurat plass til Mats og Pia på den lille stien. De pleier alltid å ta denne veien hjem fra skolen. Da har de god tid til å smyge seg frem mellom aks og rognebær. De pleier ofte å leke at åkeren er et stort hav fullt med skumle haier. De passer derfor godt på, så de ikke tråkker på noen av de høye kornaksene. Dessuten vet vi at bonden ikke liker at noen tråkker ned kornet hans. Rognebæra bruker de som fiskemat. Noen ganger har Mats og Pia med seg spytterør, slik at de kan konkurrere om hvem som spytter rognebæra lengst ut på jordet. Både Pia og Mats er i godt humør. De snakker ivrig om skoledagen. Så du uttrykket til Marianne da hun ramlet av stolen midt i mattetimen? Spør Mats og småler for seg selv. Ja, svarer Pia. Det var nok så komisk. Marianne er alltid så klumsete, fortsetter hun. Det var fint at hun ikke slo seg. Det Mats og Pia ikke vet, er at Lappemikkel og noen av vennene hans har gjemt seg i kornåkeren bare noen få meter fremme. Hadde de visst det, hadde de løpt det forteste de kunne tilbake til skolen, for så å ta den andre veien hjem. Lappemikkel kan nemlig være ganske så ekkel. Lappemikkel har fått navnet sitt fordi han en gang svelgte en lapp. På lappen sto det at læreren var et suppehode, og at han hørte hjemme i dyrehagen. Mikkel hadde akkurat vist lappen til resten av klassen da læreren kom inn i klasserommet. Og siden læreren er så veldig streng, svelgte likså godt Mikkel hele lappen. Dermed fikk han navnet Lappemikkel. Mats og Pia går med sikre skritt. De aner ingenting om faren som lurer like der fremme. Skal vi finne på noe i ettermiddag? Spør Pia, og drar det lange, lyse håret bort fra ansiktet. Hun dulter borti Mats, så han nesten ramler ut i kornåkeren. Vær forsiktig, sier Mats, og tar tak i armen til Pia. Pia ler. Mats prøver å dra Pia ut i kornåkeren. Pass deg for haiene, roper han. Da ler Pia enda høyere. Du svarte meg ikke, sier Pia mellom latterkulene. Jo, vi kan godt finne på noe. Mer rekker ikke Mats å si. Plutselig kjenner han to hender ta tak rundt beina hans. Mats setter i et hyl og blir dratt ned i kornåkeren. Der ser han rett inn i ansiktet til Lappemikkel. Mats svelger tungt. Smilet forsvinner fra ansiktet. Han føler seg skjelven i hele kroppen. Ingen ønsker å være i nærheten av Lappemikkel. Nå oppdager også Pia Lappemikkel. Slipp han, sier hun med krass stemme. Lappemikkel gliser. Ikke før han lover å aldri leke mer med jenter. Han hyler jo til og med som en jente. De andre setter i et brøl. De syns at Lappemikkel er kjempemorsom. Mats får tårer i øynene. Han er kjemperedd for Mikkel. Pia blir rød i ansiktet. Det freser inn i henne. Hun har kjempelyst til å kaste seg over Mikkel. Gi han en ordentlig lærepenge. Hun er ganske så sterk. Har ofte slåss med storebroren sin. Problemet er bare at de er mange. Pia ser på bestekameraten sin. Han ligger fastklemt under Lappemikkel, som holder et jerngrep om hendene hans. De andre står i en ring rundt. Lover du å ikke leke med meg, jenter? Lappemikkel ser truende ned på Mats. Mats svelger tungt, men svarer ikke. Lover du? Sier Mikkel, mer truende denne gangen. Uten at de andre legger merke til det, folder Pia hendene sine. Hun ber en stille bønn opp til Gud. Det er bare han som kan hjelpe dem nå. Lappemikkel virker desperat. Jeg venter på et svar, sier han og rister hardt i hendene til Mats.
Mats likblek og stønner over tyngden på lappemikkel. Plutselig løper de andre guttene så fort som beina kan bære dem. Lappemikkel ser forskrekket rundt seg. Hvor skal dere feiginger? Vi har ikke gjort oss ferdig med Mats ennå! Mer rekker ikke Mikkel å si. Bare noen få meter unna står bonden. Han tydelig irritert. Bonden går med harde skritt mot Mikkel. Mikkel slipper tak i Mats, reiser seg for å løpe, men klarer ikke å komme seg unna bondens store never, som tar et fast tak i overarmen på han. Bonden setter to mørke øyne inn i Mikkel. Så sier han med en mørk, streng stemme. Du blir med meg! Pia puster lettet ut og hjelper Mats opp på beina. Sammen ser de Mikkel bli ledet vekk. De regner med at de på vei til bondens gård. Ingen vil ha byttet plass med Mikkel akkurat nå. Dagen etter alle elevene igjen samlet på skolen. Alle unntatt Mikkel. Mats fortsatt skjelven etter gårsdagens hendelse, og glad for at ikke Mikkel der. De fleste vet at Mikkel havnet i klørne til bonden. Noen sier at Mikkel må jobbe i fjøset til bonden hver helg, helt frem til vinteren som straff. Andre at bonden ga Mikkel juling at han måtte på sykehuset. Andre igjen sier at Mikkel fortsatt blir holdt fanget av bonden. Først etter at skoleklokka har ringt, og alle elevene har satt seg ved pultene sine, kommer Mikkel. Sakte og med bøyd rygg skrider han inn i klasserommet. Hele tiden ser han ned i gulvet. Rett bak han går læreren. Også han alvorlig. Læreren leder Mikkel bort til plassen sin. Når alle har satt seg, gir læreren tegn til Mikkel at han skal komme fram. Sakte og med usikre skritt går Mikkel frem til læreren. Alle venter spent. Hva kommer til å skje nå? Nå, Mikkel! Læreren gnir seg i barten og ser strengt bort på Mikkel. Mikkel står fortsatt med hodet vendt mot gulvet. Han gnir seg usikkert på hendene og tupper skoen forsiktig i gulvet. Ingen har hørt lappemikkel stotre før. Mikkel ser raskt opp på alle elevene som venter spent. Han slår øynene ned i gulvet igjen. Unnskyld, visker Mikkel, så nesten ingen klarer å høre hva han sier. Hva var det du sa, Mikkel? Spør læreren. Unnskyld. Mikkel snakker høyere denne gangen. Unnskyld, Mats. Jeg mente det ikke. Mikkel rød i ansiktet. Ingen har sett lappemikkel så usikker før. Da gjør Mats noe som ingen har forventet, men som alle kommer til å huske i lang tid. Den lille beskjedne Mats reiser seg ved pulten sin og sier høyt og tydelig. Jeg tilgir deg, Mikkel. Mikkel blir overrasket. Han slår opp øynene og ser bort på Mats. Om du vil, så kan du få leke med meg og Pia. Hun finner på veldig masse gøy. Mikkel tror nesten ikke sine egne ører. Skal han få lov til å leke med Mats og Pia? De som alltid finner på så masse gøy! Pia ser bort på Mats og smiler. Hun stolt av bestekameraten sin. Det var alt vi hadde for i dag. Takk for at du så på. Gå inn på jarletv.no, der finner du blant annet konkurranser. Takk for i dag!